Noen sider kan være greit å låse for redigering for andre, selv om de har medlemskap i Wikien. Det kan være at det er en side som inneholder fast informasjon, og du vil ikke at andre skal redigere den eller klusse til informasjonen som ligger der. La oss se første siden her, Home. Her har du en ekstra meny, prikk, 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 der det er flere alternativer. Her kan jeg for eksempel rename, altså gi denne startsiden et annet navn. I stedet for Home så kan jeg kalle den for forside eller startside. Jeg kan låse den, sånn som jeg snakker om nå. Men jeg vil gjerne vise denne her som jeg har med tillatelser eller permissions. Og inni den så kan du se litt mer nøyaktig hva som du kan gjøre som administrator. Som standard så kan alle medlemmer redigere og selvfølgelig se. Men jeg kan låse den. Der var det en annen mulighet på selve flere alternativer menyen. Men jeg kan låse den her også. Og da står det at det bare administratorer kan endre eller slette denne siden. Den kan bli lest av andre, men ikke redigert. Jeg kan også skjule den, og da er det bare administratorer som kan se forsiden. Akkurat forsiden kan være greit at det andre kan se, men dette kan du gjøre på alle sider du oppretter. Du kan også ta en custom. Det vil si at du kan si at bare organisatorer kan endre eller slette denne siden. Men standard er å ha skjult eller låst hvis det skal være en større endring. Jeg kan oppdatere den. Da er den låst for vanlige medlemmer, men som administrator kan du fortsatt redigere. Vil du ha den ikke låst lenger, så kan du gå på samme menyen og unlock. Jeg vil vise dette med rename, og da trykker jeg på den. Da ser jeg hva vil du at siden skal hette. Nei, jeg vil at den skal hette startside, for eksempel. Add redirect, det vil si at hvis folk skriver inn i URL-en eller nettadressen, det som står her nå, /home, så kommer de til denne siden uansett. Nå heter den startside. Nå kan vi teste det hvis jeg skriver home i stedet for. Så ble jeg videreført til startsiden. Det er da altså det å navngi og låse. Som administrator kan du også slette sider, men det kan ikke medlemmer gjøre. Det kan være en fordel at det er kun høyere opprettigheter som kan gjøre det.